Det vi har gjort i dette rommet er at vi har tre forskjellige punkter der det kommer vann ut av. Alle punktene føres til sammen bort til noe som heter en fordeler. Og der har vi hologerne suttet og styrt vannstrålene for hånd. Det ble så mye trykk sånn at de kvakk skikkelig de youtuberne som ble spilt ned av vannet. Jeg tror seriøst ikke jeg har hatt så morsomt. Så det var veldig artig. Du bruker rørelsen som slagvåpen. Nå skal vi lodde på denne delen her. Da er det bare til å gjøre det helt rent. Så skal jeg smøre på noe som heter loddefett. Og det er for at tinnet skal trekke seg bedre inn i delen der vi lodder. Den setter jeg inn på røret. Sjekker at det går. Og da ser du at det er smeltet hele veien rundt. Det neste vi gjør, det er å måle opp lengden på røret og bøye det til i den vinkelen du skal ha. Og da blir det to tynne stråler som spruter ut her. Her tenkte jeg å klippe opp noen av trådene, sånn at jeg kan tre en vannslange gjennom vifta. Det var skikkelig kult å se at det gikk så bra som det gjorde. Det har selvfølgelig vært ikke helt etter boka på opplegget på rørsystemet. Vi hadde litt dårlig tid, så vi fikk bare skrudd noe sammen. Oi. Det går liksom. Push stuff this air. That's good!